Velkommen tilbake til en ny vlogg! Eller egentlig så er det ikke en vanlig vlogg, for jeg tenkte å starte første flyttevloggen. Så den er i gang nå. Nå skal jeg rett og slett Maxbo, og så skal jeg kikke litt på gulv og litt forskjellig, kanskje litt farger. Jeg fikk melding av huseier i dag om at leiligheten er solgt, og det blir mest sannsynlig overtagelse da 5. september. Jeg skal jo overta nøkkelen 1. september, men hun som skal selge meg leiligheten sa at hvis hun blir ferdig før med å vaske ut og ta ut alle tingene sine, så kan jeg få nøkkelen, så jeg håper virkelig at det skjer. Og jeg er så spent samtidig som jeg egentlig er ganske sliten, fordi jeg har vært en uke på leierskole sammen med elevene mine. Og det har vært veldig, veldig gøy, men også ganske intenst. Det er jo kjør fra morgen til kveld, så jeg merker at egentlig så trenger kroppen bare å hvile. Men jeg har egentlig ikke så veldig mye tid til det, så jeg tenkte at jeg bare måtte stikke ut og i hvert fall kikke litt på gulv. Jeg får selvfølgelig ikke kjøpt noe i dag, fordi jeg må først måle opp og se hvor mye, eller mange kvadratmeter jeg trenger. Men kikke litt og se om det er noen gulv jeg liker. Det kan jo fort hende at de må bestilles opp også, så ja, i tillegg til farger på veggene. Men jeg må først velge gulv, og så må jeg eventuelt ta med da en bit av gulvet, og da se på farger på veggen, sånn at ikke det skjærer seg, sånn at ikke det blir veldig rar kombo. Nå skal jeg rett og slett bare ut og se på det. I tillegg så skal jeg fikse en barselgave, fordi en bestevenninne mi har fått en nydelig liten gutt. Så planen er at jeg skal besøke de i morgen. Så det må jeg ordne, i tillegg til at bestefar har bursdag på mandag, så han skal feire bursdagen sin i morgen. Så ja, det er litt som skjer, selv om jeg som sagt egentlig trenger litt mer søvn. Men ja, jeg fikk en veldig god nattsøvn i natt, og den dagen her blir jo relativt rolig, så jeg tror det skal gå greit. Jeg må også fikse litt jobb, fordi det var ikke sånn at vi hadde så mye tid til å ordne det når vi var på leirskole. Jeg tenkte bare å starte vloggen, og så får jeg ta dere med på det jeg får til. Planen er at to kompiser av meg kommer nedover på fredag og skal legge gulvet allerede. Så ja, det blir en skikkelig, skikkelig spennende prosess, og jeg gleder meg masse. Men nå må jeg gå ut av døra. Da er jeg hjemme og har fått ordnet en del ting. Jeg har kjøpt gave til bestefar, jeg har kjøpt gave til lille babysen. Og så har jeg fått kjøpt meg en sånn, og så har jeg vært på Maxbo, så jeg har mest sannsynlig bestemt meg for gulv. Jeg tok et par klips dere kan få se her. Farger, og jeg tror kanskje at jeg ender med fargen Oslo på soverommet. Jeg har veldig lyst til å male hele soverommet, både tak og vegger. Og da tror jeg det blir den fargen her. Altså, jeg elsker den fargen her, og ja, har egentlig tenkt på det ganske lenge, så jeg tror det blir den der. Og så tror jeg det blir Suiting Beige i store deler av leiligheten. Jeg har sett veldig mange brukt en modern beige, som er den her, men når jeg har sett det på veggen, så synes jeg at mange steder så ser den veldig, veldig mørk ut. Så jeg tror kanskje at jeg heller har lyst på soothing beige, men jeg fikk i hvert fall med litt fargeprøver, så jeg skal teste litt. Men her ser dere jo de to sammen. De er veldig, veldig fine begge to, så ja, jeg får bare teste litt og så se. Når jeg får nøklene, så skal jeg reise til leiligheten og måle opp litt for å se hvor mye gulv jeg trenger. Men de hadde heldigvis gulvet inne på lager, så det er egentlig ikke noe stress i det hele tatt. Jeg kan egentlig bare reise og kjøpe det, så det var ingen leveringstid på det. Nå driver jeg egentlig bare og slapper av og ordner litt her. Etter hvert så skal jeg egentlig bare begynne å pakke ned litt. Svogeren min skulle ordne noen flere esker, og så har jeg jo liksom poser til klær og sko og sånn. Men jeg tror kanskje at jeg reiser hjem til Hedern i dag, sånn at jeg kan dra til bestevenninna mi i morgen, og så da tilbake på bursdagen til bestefar. For da slipper jeg å reise så langt i morgen.
Så jeg bare ordner litt her før jeg drar, og pakker litt, rett og slett. Det er ikke så mye jeg trenger. Men ja, så skal jeg egentlig bare nyte og slappe av litt, for jeg må gjøre noe. Jeg kjøpte også noen sånne nye bokser på Clas Ohlson. De hadde tilbud på all sånn oppvaring. Så jeg kjøpte, nå har jeg alle inne i oppvaskmaskina, men jeg kjøpte noen sånne glassboller med sånn lokk. Eller det var kanskje ikke glass, det var kanskje plastikk. Så jeg tenkte det kunne være kjekt å ha litt sånn frukt og bær og sånn oppi i kjøleskapet. Og så kjøpte jeg også noen sånne oppvaringsgreier til skapet, som jeg tenkte det kan være veldig greit å ta sukker i og litt sånn forskjellig. Og så jeg også masse annet fint, men jeg gidder ikke å drive og kjøpe det nå, for jeg vet hva jeg trenger og hva jeg har plass til, og ja, så det tar jeg litt senere. Shit, nå har jeg faktisk tatt over leiligheten, og jeg er så glad, og jeg er så stolt, og det er så sykt gøy. Det ble litt brødere enn jeg først trodde. Så akkurat nå så bare filmet jeg med telefon, fordi mens jeg var hos Ida i dag, så fikk jeg en melding om at hun var ferdig med å vaske, så jeg kunne få nøkkelen når jeg ville. Så da spurte hun om vi kunne møtes i kveld, siden jeg skulle en tur i bursdag til bestefar, så det kunne hun. Så nå er jeg tatt over, og ja, står den inne i min egen leilighet. Allerede i morgen så kommer faktisk mamma, tante og søsteren min nedover, og skal hjelpe meg å begynne å male. De skal starte så vidt når jeg er på jobb, og så skal jeg da selvfølgelig være med etter jobb. Så det blir så gøy. Fy søren, altså, jeg er så spent på hvordan det blir her. Og det her er på en måte det blir på den eneste gangen jeg er her, når det er helt clean, sånn som det er nå. Så jeg tenkte at jeg kunne ta dere med på en runde og bare vise hvordan leiligheten ser ut. Og så er jeg skikkelig, skikkelig spent på hvordan den ender opp. Vi kommer inn her, og her er det litt skap. Så hvis vi går frem hit, det er litt dårlig lys, så beklager det. Så er det da badet først. Så da er helt hvitt. Så har vi soverom her inne. Når vi går innover her, så kommer stua. Så som dere ser, så er det litt sånn flekker på veggene her, så det blir veldig bra med litt maling. Så har vi en terrasse. Og så har vi da kjøkkenet her.